Mjød. Alle vet at mjød er en type øl vikingene drakk. At mjød er øl er en myte like usann som at vikingene hadde horn på hjelmen. Mjød er en slags vin. Vin laget av honning. Alkoholholdig, honningbasert drikke har vært kjent siden antikkens Hellas, så det er ikke noe nordisk fenomen. Ordet mjød er ikke engang norsk, men kommer fra det slaviske mjød, som betyr honning. Det som allikevel gjør den nordiske mjøden unik, er bruken av urter og frukt. Man blander epler og nordiske urter for å få den spesielle mjødsmaken. Vikingene var så fornøyde med smaken at mjød ble kalt gudenes drikk. En trodde at gudenes samla visdom og kunnskap var lagret i drikken, og at den derfor ble klokere og visere av å drikke den.